Jeg gikk på yttersiden, og, eller på venstre siden av brua. Lengst inn mot rekkverket? Ja. Og så har jeg plutselig en hånd her, og en baki her, og så ble jeg lempa over gjerdet. Og så rullet jeg jo ned hele skråningen. Og så kom han opp på meg, og han var fryktelig sterk. Så vi slåss, og vi slåss, og vi slåss. Og til slutt så klarte jeg å komme meg ifra han. Da hadde jeg mistet et smykke, og mistet en sko, og... Og han kalte meg pus hele tiden. Ja, pus? Ja. Men fikk du noe glimt av han? Fikk du se han? Jeg så jo at det var det samme som hadde stått på andre siden av brua. Ok, så det kunne du fastslå? Ja, ja. Det er jo veldig rart å bruke ordet pus og sånne ting. Var det virka normal, holdt på å si? Nei, det kan ikke jeg svare på. Nei. Det er vel kanskje ikke så normalt å hive folk over i rekkeverket her? Nei, og kalle dem pus etterpå. Slo du deg nedover på veien her? Så... Ikke noe særlig. Nei. Men det som man gjorde når han kom opp av meg igjen, det var det at man klarte å bruke de fingrene og klemme for nesen min, og så stakk den tre fingre ned i halsen min på innsida. Ja. Han stakk dem inn i munnen på det? Ja, langt nedover her. Så, hvordan reagerte du på det? Nei, for det første så det føles som at du ikke fikk puste. Ja. For det andre så fikk jeg jo noen sår nedover halsen på innsida. Så jeg gikk jo på penselin lenge. Hva måte du forsvarte det på da? Klora du, eller beit du, eller? Nei, jeg bare prøvde å skubbe den bort. Skubbe den bort. Greide du det? Ja, til slutt så greide jeg jo det. Så du deg tilbake for å se om han kom etter? Nei, jeg bare sprang. Hørte du han? Nei. Men det var så sagt så mye vind og regn. Jaha. At det skulle litt til å høre at det kom noen i det hele tatt. Ble politiet med deg ut hit? Nei. Sånn at ingen har vært med deg ut hit før vi er her nå i dag? Stemmer. Det er selvfølgelig så 25-28 år siden, så det er jo ikke enkelt å... Men kan du huske at det forelå noen utelukkelse på friskolen, i og med blodtype A utskille, som voldtektsmann hadde, og han friskolen hadde da O, eller hva det nå heter, og ikke utskille? Bevisførsel under hovedforhandlingen, ja. Den styrket, slik jeg oppfattet det, den oppfatningen jeg hadde i forbindelse med tiltalespørsmålet. Ja. At her har vi ikke noen utelukkelse av Fritz Moen. For meg var det ikke noe problematisk å gå videre med saken selv om vi hadde hørt de sakkyndige. Den første uttalelsen fra Haldis Lie, der brukte hun vel uttrykket at det er overveiende sannsynlig at den påviste blodtypesubstansen stammet fra gjerningsmannen. Overveiende sannsynlig. Men når de har brukt uttrykket mest sannsynlig, altså mest sannsynlig at det ikke er Fritz Moen, for å si det i klartekst, så er ikke det mye hjelp, det er ikke mye veiledning å finne der. Ja, det forstår jeg faktisk ikke. Altså. For uttrykket er så forsiktig. Jo, at det er mest sannsynlig at det ikke er Fritz Moen, jeg forstår ikke at det ikke... skaper den fornuftige, forstandige tvil om hans skyld. Hvis det ikke
Hvis ikke det skaper en fornuftig forstandig tvil, at det mest sannsynlig at det ikke Fritz Moen, da greier ikke jeg. Jo, men dette jo den enøyde observasjon av det medisinske funn. Ja. Og så skal vi sette denne vurderingen, denne biten, inn i den store sammenhengen. Og så skal vi ta frem vektskogen og se. Det ikke noe problem. Nei. Det ikke noe problem med. Men jeg kan ikke forstå at det skal reduseres til noe som betydningsløst i den store sammenhengen, fordi det, i min verden så altså det, hvem som har lagt igjen sæd i drapsoffret, står for meg som en ganske viktig bit. Ja, selvfølgelig. Ja. Men jeg sier ikke noe annet. Nei. Når man kommer 25 år etterpå, så det er greit at noen har et annet syn på tingene, når det det samme vi ser på. Det, altså, det rører ikke meg, for å si det litt brutalt. Det er helt greit at de ser annerledes på det. Jeg har likevel lov til å ha mitt syn på det slik det var den gangen. Ja. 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 Men alternative gjerningsmenn, var det en problemstilling? Hendelser som ikke nødvendigvis kunne knyttes til den natten eller den helgen, men hendelser som i sitt innhold minnet om det som skjedde med drapet på Sigrid. Var det en problemstilling nå? Det tror jeg ikke. Jeg har sett i avisen i den senere tid at det har vært tatt frem at det hadde foregått ting som noen mener kunne settes i sammenheng. Jeg tror ikke det var nevnt for meg den gangen. Men jeg har lyst til å si, og det husker jeg fra den gang da vi var ferdig med saken, da sa jeg at denne saken her kan det skrives flere kriminalromaner om, for her er så mye rart. Det er så mye rart som vi ikke forstår. Og det er greit, men det er ikke noe unikt at det er rare ting som vi ikke forstår i alvorlige saker. Det kan det være. Det forhindrer ikke at vi kan være trygge på en skyldavgjørelse. Det som for meg er viktig, og for rettssystemet er viktig, det er å vite at disse tingene var fremme. De var tygget på, de var behandlet i rettslokalet for en jury, og det er juryen som har vurdert disse tingene. Så i dag å spørre seg hvordan kunne juryen, etter å ha hørt en bevisførsel for eksempel om skrik, likevel si at Fritz Moen var skyldig. Det blir en gal diskusjon. Fordi at det, har vi først laget dette systemet, vel, så får vi spørre oss, holder systemet? Mens du førte saken der for lagmannsretten, var du med deg selv 100% sikkert, var du overbevist om at du hadde rett, mann? Jeg var overbevist, ja. At du hadde rett? Fritz Moen ble funnet død i husværet sitt på Nordstrand i Oslo. Han ble 63 år gammel og døde trolig av hjertesvikt. I 1978 og 1981 ble Fritz Moen dømt for drap på 2 20 år gamle studenter.
Her er NRK Dagsnytt. Den annen mann tilstod to 30 år gamle drap denne uka. En 67 år gammel mann hevdet på dødsleie at det var han som drepte to kvinner i Trondheim på 70-tallet. Fritz Moen har sonet 18 år i fengsel for drapene, men er senere frikjent for det. Nå går jeg rett inn i et TV2-intervju. Hva betyr det dette når man har kommet på en innrømmelse? Det er litt avhengig av hva som blir resultatet av de tekniske undersøkelsene som jeg forutsetter at politiet nå gjør. De har jo tatt blodprøve, de har tatt DNA-prøve av denne mannen. Jeg har sånne rykninger i magen når jeg får disse her tilståelser på et dødsleie. Vi vet aldri hva som kan ligge til grunn for at han skal tilstå. Da. Det kan selvfølgelig være riktig, det er punkt 1. Punkt 2 er at det kan være at han har en enorm skyldfølelse og så videre. Men jeg ble oppringt fra sykehuset, og det skjer jevnlig senest i dag. Mennesker som ønsket besøk av prest med sykesenga og i dette tilfellet på dødsleie, så det visste før jeg dro. Det han ville snakke med deg om, det var hans ønske å formidle det til en omverden som var større enn dere to, da dere satt. Ja, for jeg spurte han eksplisitt om det. Ja. Vil du at jeg skal bringe dette videre til rette myndighet? Og det var han helt tydelig på, at han ville at dette skulle ut av dette rommet. Nevnte han noe om voldtekt? Nei. Så det var bare drapshandlinger da han snakket om. Men det var ikke tvil om at når han snakket om to jenter som var drept i Trondheim, og han hadde befunnet seg i Trondheim, det var ikke noe tvil i din sjel, og spesielt i dine tanker, på at det var han som hadde begått disse handlingene her. Det var ingenting ved hans fremtreden, og ingenting i samtalen som skulle tilsi at dette var noen han hadde diktet opp. Men at det var jeg som gjorde det? Nei, det er det jeg skal si. Dette var det han som hadde gjort. Ja. Var Fritz Moen likevel omtalt på en eller annen måte uten at navnet ble brukt? Den store byrden var at en annen hadde sona for det han hadde gjort. Og han ønsket å gi oppreisning til denne som hadde sona for en forbrytelse som han ikke hadde gjort. Nå har de foretatt en undersøkelse på vår alternative gjerningsmann.